Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her fra Billy Blobs verden. I forrige episode, som var episode 25, så gjorde vi en world tour og så på alt det vi har gjort så langt i denne serien. Og episoden før det, 24, da var vi ute i The End og jaktet på skjølker for å få skjølkeskjells til skjølkebokser og få oss elytra. Så det er et par uker siden en vanlig episode, og i mellomtiden så har jeg faktisk hatt tre livestreams her fra Billy Blobs verden, siden jeg fra da jeg tok opp episode 24 til jeg tar opp denne episoden her nå i dag. Og jeg har vært tilbake i The End, og hvis dere husker fra episode 24, så var det første gangen vi gikk gjennom en av disse exit end gateway portalene for å komme oss ut til øyene utenfor hovedøya, så kom vi til en øy hvor vi ikke fant noe annet enn tomrom nesten rundt der. Det var en stor øy, og så gikk vi over med noen blokker til en stor øy ved siden av, men derfra så var det alt for langt for å komme seg videre til nye øyer, så vi gikk tilbake til hovedøya gjennom en annen portal, og så fant vi til slutt noe city som vi tok og raida. Men jeg dro tilbake inn dit etter vi hadde fått oss elytra, til denne første øya som vi kom på altså, og skrudde opp render distance litt, og fant ut at der gikk det an å fly bare over til en naboøy, noen hundre blokker, og der fant jeg et svært End City med Endship. Så jeg tenkte vi skulle ta oss og se på hva jeg fikk der, for der fikk jeg da disse, jeg fikk i hvert fall skjøkkeskjells til å lage de store skjøkkeboksene, og det som er inne her, det fikk jeg alt i en End City. 36 pluss disse, altså 39 skjøkkeskjells på den ene byen, så fikk vi nye lightra, vi fikk masse ny rustning, litt diamanter, gull, og så draghode, og så ja, dere ser du det her, og litt småtterier til der. Men det endte ikke der, fordi etter jeg hadde vært i den cityen, så gjorde jeg tilbake hit, la fra meg dette, og tenkte jeg, vet du hva, jeg tar meg en tur ut til, jeg. Så jeg satt og chillet en 4 timer på en lørdagsmorgen, og dro fra en city til en city og plyndret. Og dette er det jeg fikk. Jeg plukket med meg alt det jeg fikk, fant i kistene omtrent. Så fikk masse enchanted jernrustning, og en hel del saler. Så fikk vi disse blokkene jeg tok med, men se her. Over 8 blokker med diamanter, masse jern og gull, rustninger, 11 draghoder, så jeg var innom 11 steder hvor det var skip. Enda mer, jeg plukket med meg noe chorus fruit også mens vi var der, og så, se på der. All denne diamantrustningen, og det ender ikke der heller. Vi har sverd, vi har pickaxer og spader, og dam-dra-dam! Nesten 5 stacks med skjøkkeskjells fortsatt, og alle disse lighterne, en har jeg tatt mending på, og enda flere diamantspader. I tillegg til alle disse boksene som er laget, før jeg nå har igjen 5 stacks med skjøkkeskjells. Så det er ikke så verst, men det stopper ikke der heller, for vi dro tilbake til The End en gang til på livestream, og da fikk vi dette. Vi plukket med oss 2 lighter, masse rustning, gull. Denne gangen så tok vi ikke og plukket med oss det som var av jern. Altså jernverktøy og rustning. Vi fikk 2,5 stacks med skjølkebokser etter vi lagde disse tre her. Vi fikk 4 dragehoder, og da burde det også være totalt 4 elytrat. 1, 2, 3, 4. Så vi har rundt en 15 backup elytras, om vi skulle være så uheldige å miste den vi har på oss. Masse rustninger. Altså, hva synes dere, folkens? Jeg tror ikke vi skal trenge flere skjølkeskjells på en stund, i hvert fall med alle disse stackene med skjølkeskjells. Ja, en fullstendig opptelling viser at vi har 16 backup elytra etter den vi har på oss nå, og vi har også nesten 8 stacks, rett under 8 stacks med skjølkeskjells etter vi har laget alle disse skjølkeboksene. Så jeg tror vi ikke skal ha behov, vi skal i hvert fall ikke trenge å ha det nødvendig å dra til en city på en stund for å raide. Her skal vi kunne lage masse kult ut av disse her, og vi behøver ikke være redd for om vi skulle miste elytraene våre. Men på den første livestream vi hadde etter forrige episode ble spilt inn, så jobbet vi med noe helt annet. Vi jobbet nemlig med å øke effektiviteten på villagehybriden vår for å fylle opp tradinghallen vår her, som vi nå har blitt enige om å kalle handelssal. Så jeg skal vise dere hva vi gjorde på stream, men etter streamen så har jeg gjort et par ting til her. Vi jobbet med å få satt på plass en bryter for å skru av og på breeding, og den har jeg fått koblet på her fremme. Vi lagde bryteren under streamen, og så har jeg laget her en
en bryter for å skru av og på en funksjon her nede som bestemmer hvorvidt de vi sender av gårde fra handelshallen vår her nå skal gå rett i døden, eller om de skal få reinkarnasjon, altså bli født på ny og bli sendt opp og, få, og bli plassert inn i tradinghallen på nytt. Nå står den på død, så vi burde snart høre noen villagere bråke. Skal vi se, kanskje jeg skrudde av lyden. Vi skal ta og sette på den igjen. Friendly creatures. Sånn. Skal høre. Der ser vi at de døren der nede. Uff da. Nei, jeg skrudde ned lyden for at vi skulle slippe å høre på slimes mens vi gjorde inn introen. Men i hvert fall, om vi får to villager inn i ett kammer nå, så kan vi gjøre en reinkarnasjon på dem og sende dem rundt en gang til, så vi får separert dem inn i hvert sitt kammer. Og så har jeg også satt på en knapp her, som åpner og lukker dørene her, hvis vi skal inn og se på baksiden, og det skal vi jo nå. Her borte så har vi vannheisen som henter villagere opp fra der nede, hvis de skal bli gjenfødt og inn i systemet på nytt. Her oppe har vi fortsatt samme systemet for å droppe villagere ned bak der, første gangen. Og her ser vi også restene av en heis som gikk hele veien opp til der vi har bygget en ny villagerbrider på stream, som er mye mer effektiv enn den opprinnelige vi hadde. Hvis vi går over her, så har jeg også montert knapp på baksiden her på begge sider, som lukker disse dørene når vi har vært igjennom. Og her har vi en stige opp og ned. Vi kan først ta oss og ta en titt på dette systemet for å bestemme om vi skal sende villagerne våre i døden eller ikke. Hvis de skal dø, så over her så har vi linjene med villagere som står i handelssalen. Og så har vi vann her oppe som samler alle sammen inn mot midten, hvor de faller ned i denne sjakten her. Og hvis vi vil at de skal dø, så har vi denne bryteren der oppe på, sånn at denne pisten stikker ut en magmablokk, og så brenner de til døde på den. Virker veldig makabert, men hvis vi skal ha dem rundt en gang til, så trekker vi den blokken tilbake, og da faller de ned i vannstrømmen og rundt her, og opp denne vannheisen som vi nettopp så der oppe. Men hvor kommer de fra opprinnelig? Jo, hvis vi tar og går tilbake her og klatrer opp stigen, så skal vi snart få svaret på det. Her er vi oppe på toppen av villagerbrideren som vi bygde på stream. Dette er en villagerbrider som i motsetning til den opprinnelige vi hadde, den lille som vi hadde, den var rett under her, så produserer ikke denne mat til seg selv, så vi må mate dem med å kaste mat ned i disse vannstrømmene. Men når det er gjort, så er det 16 par med villager under her som lager baby for oss. For, ja skal vi se, fordi den villageren som står med noen dører, han står nå rett bak her. Jeg tror vi kan titte inn. Der er han. Rett oppe her er dørene som han detekterer. Så lenge vi har på, på breeding-modus, så ser han dørene og forteller disse at de skal breede. Jeg hører at det er noen zombier inne i veggene her, men det er ingen som skal klare å slippe til disse villagerne. Men vi hopper ned her, kan vi se på undersiden av farmen. Og her ser vi disse parrene, de står på gjerder, sånn at når de får babyer, så faller de rett ned, og inn i denne vannstrømmen, og ned her. Yes! Så her nede så har vi fortsatt samme systemet som skiller babyer fra voksne. De svømmer over her når de blir voksne, og så rundt her, og ned i kammeret i handelshallen vår nede. Så det er hvordan dette systemet fungerer. Dette er mye mer effektivt enn det vi hadde tidligere. Her ser vi noen hjerter også. Kanskje vi får noen babyer snart. Og når de da har vokst opp her, så kommer de ned i handelssalen, hvor vi så kan sortere gjennom de, og se om vi ønsker å beholde... Åh! Vil det skje eller ikke? Skal se denne knappen, den fungerer også til å åpne døra, ikke bare lukke den. Så gjør vi sånn, så åpner begge dørene, og trykker vi knappen her igjen, så lukkes begge dørene. Det fungerer med 10 flip-flops, og stikker pistons på baksiden her. Men her har jeg også sortert igjennom en del av villagerne. Skal vi se, her er det kommet en ny igjen. En fisherman med en trade på string. 15 er den beste string-traden, den har jeg allerede her. Og hvorfor vi er opptatt av å ha en god trade på string, det skal vi se på litt senere. Men da trenger vi kanskje ikke beholde han. Her er det en ny village som ikke har låst opp. Her er den ikke låst opp. Og her er det to clerics, og han hadde ikke noen bra trades. Han her har også en dårlig guldtrade, så han vil vi ikke beholde. Men her har vi en cleric som er perfekt, utenom redstone. Så alle disse her er de beste tradene. Vi får mest for emeraldsene våre, eller må betale minst for å få en emerald. Bortsett fra rødsteinen, den kunne vært 4 redstone for 1 emerald. Så han er veldig bra, han beholder vi. Vi har også en annen her borte som har en god trade på rotten flesh. Som i forløpig driver og trader med disse villagerne. Men det å sette inn den
trading, den breederen der oppe, og dette systemet under bakken her, det var det vi gjorde på den første streamen vi hadde etter i springen forrige episode. Så, på stream 2, den som vi hadde mellom villager-prosjektet vårt og raidet i End, så jobbet vi med å sikre oss god tilgang til det jeg har i hånda mi her nå, nemlig raketter. Og vi bygde en farm her borte forbi øya som vi spawnet inn opprinnelig. Skal vi se, nå burde det snart dukke opp noe på horisonten her. Der kommer det. Dette er en krutt- og stringfarm. Den fungerer sånn at den kun lar edderkopper og creeper spawne inn. Og så samles de opp ned her og faller ned til sin død. Hvor de så dropper det de har. Skal vi se, jeg ser, det er kanskje ikke lys nok her til å hindre spawning på den ene hopperen der. Ser det kanskje ut til. Han, creeperen der, burde ikke overleve. Men nu vel, vi satte inn, gjorde ferdig to av disse modulene her på stream. Vi hadde også begynt å gjøre klar denne tredje modulen her. Og den fjerde modulen, den tenkte jeg vi kunne ta og jobbe med nå i dag. Så jeg kan vise dere hvordan dette lages. Men her så har vi først laget en trakt hele veien ned, eller en sjakt, helt vei til bunnen der. Hvor vi skal drepe alle creeperne og edderkoppene med fallskade og samle det de mister. Og det vi da har gjort er at vi har bygd opp den sjakten av glass, det trenger ikke å være det. Og hvis du vil lage denne farmen, så trenger du heller ikke å lage den i havet. Grunnen til at jeg har laget det her er at vi skal få farmene så langt ned som mulig, så det blir så effektivt som mulig. Og for at vi skal slippe å lyse opp så mye i grottene. Vi viser hele prosessen da, altså på stream. Alle streamene jeg har hatt, de skal vi ta og legge lenker til i denne videoen, så dere kan ta og sjekke det ut hvis dere ikke allerede har sett dem. Men måten vi da har tømt ut, eller etter vi har bygd opp sjaktene, så har vi tatt og tømt ut alt vannet ved å fylle opp med sand. Og skal vi se om vi klarer å få tatt bort de siste vannblokkene her også. Et par blokker til med sand, tenker jeg. Der, sånn. Når alt det er fylt opp med sand, så hopper vi ned, og der har vi forberedt oss på at vi skal ta ut all den sanden her igjen. Så hvis vi går ned til bunnen her, så skal vi gå ned i dette rommet under her. I de første kammerne så hadde jeg slabs, men her så tenkte jeg vi skulle ta ut sanden med fakler. For når sand, eller også gravel, som vi ser der, eller concrete powder, altså den som ikke er gjort hard enda, når de faller ned på en havslab, eller på noen rødsteinkomponenter, eller fakler, så skjer det noe underlig. De faller ikke ned som blokker, men de blir gjort om til items. Så jeg kan vel ikke få lov til å plassere en torch på den, så vi bytter ut den med sand, og så gjør vi sånn. Og hvis vi nå tar og slår ut disse blokkene her, med disse havslabene, så ser vi at all sanda, den blir gjort om til items, sånn at vi kan ta og plukke det opp enkelt og greit her, og ikke trenger å grave ut all sanda på nytt når vi har brukt den ferdig til å fylle opp denne sjakten. Så simsalabim, vips, og der så var all sanda gjort om igjen til sanne items, ikke blokker. Vi kan ta og sette inn igjen denne glowstone, sånn at det ikke blir for mørkt under det. Jeg hadde egentlig håpet at det skulle hindre spawning opp på hopperne. Jeg er usikker på om han kanskje akkurat klarte å unngå å dø i fallet, hvis han var litt heldig med hvordan han falt gjennom vannet på toppen, eller om han hadde spawnet her nede. Så det må vi sjekke senere. Men forløpig så er vi ferdig med å grave ut denne sjakten, og vi kan begynne å bygge videre oppover alle de modulene med plattformer som vi skal ha oppover her. Om du vil se hele prosessen med hvordan bygge opp disse farmene, så kan du da sjekke ut streamen. Jeg tenkte jeg skulle ta oss og gå gjennom hvordan det gjøres. Vi bygger opp her nå, først med setter vi inn dispenserne som skal markere hvor vi skal ha de ulike etasjene. Og de blokker, tar vi og separerer med to jordblokker, og fortsetter dette mønstret helt til vi kommer til toppen. Nå har jeg allerede satt på hele taket her for disse fire farmene. Sånn at når vi kommer til toppen her, så må vi ta og slå ut en blokk som vi kommer på toppen, for vi skal også ha en dispenser helt på øverste nivå. Når vi gjør sånn, og setter en dispenser der. Skal vi se, vi kan ta og sette en fakkel på den, så ikke det spawner noe her mens vi er nedenfor. Men hvis vi nå hopper over kanten her igjen, og glir ned sånn som dette her, så skal vi komme ned til bunn, og så skal vi begynne på andre etappe. Og da skal vi gå hele veien opp igjen. Vi må fortsatt ha med oss en del jord som vi kommer oss til toppen.
Men nå skal vi montere, og så ta montere opp serveret, som titter på den dispenseren over seg, for de kommer til å sende signalen ned, som også treffer den dispenseren nedenfor her, som skal brukes til å skylle vann ut på plattformene etterpå. Skal vi se om vi har noen half-slabs her. Vi kan ta oss og lage flere stone-slabs, sånn som det. Så neste trinne i å bygge farmen er da å hoppe opp to blokker, finne fram disse havslabbene, hoppe opp, og da fant jeg at teknikken var å gjøre det som man fikk tatt bort den jorda nå. Kunne jo latt den være til senere også, men min teknikk etter hvert ble å gjøre sånn her. Så tar vi og bygger ut 7 blokker hver side, 3, 4, 5, 6, 7. Vi kan ta en side til sammen her nå. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og her oppe så skal det bygges plattformer sånn som dette, som betyr at vannet som kommer opp av dispenseren i midten her, det kommer til å komme nå helt ut i kanten og dytte mobs over og ned, sånn at de faller ned på den plattformen som vi skal bygge nedenfor her. For nå ble jeg så ivrig at jeg glemte at vi skulle ta oss og bygge den plattformen nedenfor her. Men når mobs faller ned på dette nivået her, så skal alle dyttes av vann, sånn som vi ser andre farmen her. Hvis vi ser at det kommer noen mobs her nå snart, kanskje. Der kommer det creeper. De samles på dette brettet her, og så dyttes ned til sjakten hvor de faller ned i døden. Så her også, så skal vi ta oss og bygge ut en tilsvarende plattform. Jeg tror jeg bare skal ta oss og gjøre det, og så skal vi ta oss og vise hvordan det ser ut. Da er den oppsamlingsplattformen bygget ferdig ut. Vi har også satt på oppsamlingssystem der nede, og her på de to modulene som ikke er ferdigbygget enda. Og nå har vi klart å gjøre det som jeg synes er det kuleste med hele farmen. Ja, forresten, jeg fant ut at grunnen til at det spånet, eller var en creeper nede, var at han har spånet der. Det var akkurat lysnivå 7 ute i hjørnet, så jeg har løst det på alle modulene ved å flytte den glowstone-blokken som var der nede et par blokker opp, sånn at nå er det godt nok lyst opp også oppe på hopperne. For det er gjennomsiktige blokker, sånn at lyset går gjennom. Sånn selv vi har lyskilden på undersiden av disse hopperne, så lyser det opp sånn at vi slipper at det spåner noe monster der nede. Men uansett, vi skal nå ta oss gjøre det som jeg synes er kuleste med denne farmen. Det er å sette ut disse isblokkene her, som skal bli til vannblokker. Man kan sette vann her med bøtter også, men ettersom vi har så fin isfarm, så er dette det enkleste. Vi plasserer ut vannkilder da, som dette blir når vi knuser dem med fortune pickaxen vår, eller en pickaxe uten silk touch. Og setter vi de her, og så, dette her lærte jeg veldig nylig i Minecraft, og det er det at vann oppføres sånn at det prøver å renne den retningen hvor det er lavest, eller raskest kommer til et lavere nivå. Så ved å plassere ut disse jordblokkene her nå midtidig på baksiden, så oppnår vi det at, skal vi se, vi må ha en ordentlig pickaxe her, en fortune pickaxe, sånn. Ved å plassere disse jordblokkene på baksiden, så oppnår vi det at når vi knuser disse og gjør dem til vann, så renner vannet kun innover mot midten og ikke ut over på utsiden her. Så at når vi tar og gjør om alle disse her til vannkilder, og så etterpå tar ut jorda, så får vi denne kule effekten ved at vi har vann som renner inn fra ytterst, men det renner ikke over, sånn som dere ser der borte allerede. Så tar vi ut sånn, og så går vi over med spaden opp der, fjerner disse midlertidige jordblokkene hele veien rundt, og vi ser at vannet det renner fortsatt kun innover. Når alt vannet er på plass, så må man være forsiktig så man ikke oppdaterer feil blokk her, for hvis disse vannkildene blir oppdatert, så kommer det til å rinne over og ut på utsiden. Jeg klarte å gjøre den feilen med den modulen der av kamera, mens jeg drev forberedt stream for i dagen. Jeg prøvde å eksperimentere med å få på plass en sugarfarm her nede, og jeg klarte å plassere noen blokker opp inntil vannblokkene, sånn at de begynte å renne ut, og da måtte jeg ta ut alle vannblokkene og plassere alt inn på nytt igjen for å få det til å fungere. Men da er vi i hvert fall ferdig med oppsamling her nede, og da er det plattformene oppover som er det neste. Som sagt, så hopper vi opp til der hvor disse spensene ligger, så går vi 7 ut, 3, 4, 5, 6, 7, og fyller inn. Og det skal vi gjøre hele veien opp til vi kommer til taket, med da to blokkers mellomrom, sånn at det er høyt nok for mobs å spåne mellom. Og når vi så kommer opp til taket, så skal vi ta og sette inn trapdoors, som gjør at vi kun får de laveste mobsene til å spåne, nemlig creepers og edderkopper. Forskjeletter, zombier, hekser og selvfølgelig endermen er alle da for høye til å kunne spåne inne under de plattformene som vi ser her borte. Hvis jeg bruker Optifine min nå og zoomer inn, så ser dere at her er det trapdoors på taket på alle nivåene.
Og det er det som gjør at vi får begrensa spåningen av mobs her inne til kun å være edderkopper og creepere. Da har jeg fått alle trapdoorene på plass, og nå skal vi over på neste steg. Og da, hvis vi kommer ned til bunnen her nå, så har jeg laget 9 bøtter med vann, som vi skal plassere inn i hver av dispenserne. Og så hopper vi opp mens vi plasserer disse bøttene, og når vi kommer til toppen, så skal vi ta og plassere på plass disse trapdoorene, som skal gjøre at vi kun får edderkopper og creepere i farmen, samtidig som vi tar bort igjen disse jordblokkene som setter opp nå, og setter på plass igjen stone slabs til tak, skal vi se. Og da var det på siste bøtta, og da er vi på rett nivå også, så hvis vi nå setter på plass en blokk der, så skal vi sette på plass trapdoors hvert øyeblikk, men for å få det til å se litt penere ut, så har jeg bestemt meg for å plassere, skal vi se, det gjelder ikke det nivået her faktisk, for her nå har vi nedre slabs der, men øvre slabs her. Bare for at det skal se penere ut, så skal jeg plassere også en ring rundt her med slabs, sånn at vi får fulle blokker ut på kanten, sånn at trapdoorene fester seg rett på bunnen av dem. Hvis vi ser bort på farmen siden her, så er det akkurat det jeg har gjort. Det ser ut som det er fulle blokker hele veien, men bare sånn at kanten blir penere, at det ikke ser ut som disse trapdoorene bare flyter i løse lufta, eller at det ikke flyter i løse lufta, som det ville gjort hvis vi satte dem sånn som det her, så setter vi nå først blokker på toppen her langs kanten. Men så ikke jeg glemmer å fylle på toppen her først, så hopper jeg opp hit og gjør ferdig dette nivået her først. Som sagt, så er det nedre havslabs her, så her trenger vi ikke å tenke på at vi skal så her trenger vi ikke å plassere disse blokkene rundt kanten først, men hvis jeg klarer å fly hit, det passer fint, så skal vi ta oss og plassere inn alle trapdoorene, og når vi har gjort det, så er vi klare til å aktivere denne modulen. Og det der var den siste trapdooren som vi skulle plassere. Skal vi se om vi kommer oss ut her og klarer å få startet å fly der. Nå kan vi se plassert inn alle 9 plattformene. Og så skal vi komme opp på taket her, og så skal vi lage denne klokka som vi ser vi har på de andre modulene her også. Da må vi finne frem rødsteinkista vår, og da skal vi bare ta og telle til kjapt. Ok. Så tenker jeg at vi skal også samle disse her inn mot midten, og det blir her, ikke sant? Og så rett på der. Så vi skal ha her nå. Først skal vi ta og plassere ned 1, 2, og så en sånn. Det går rett mot den, ikke sant? Og så skal vi ha 5 ut på den siden her. 1, 2, 3, 4 og 5. Så det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes! Da har vi sjekket. Da får vi en, kan vi bygge en klokke her som er samme rytme som de to andre foreløpige er. Skal vi se, hvis vi skrur den av nå først, så tar vi og finner frem litt repeatere. Vi må ha en comparator. Og så trenger vi også 3 redstone dust. Vi skal ha et redstone dust der, og så en comparator der. Og så skal vi plassere ned redstone dust her, og resten her nå skal være repeatere. Alle sammen på 4 tick, altså maksimum forsinkelse. Sånn. Hele den veien her, og så hele veien tilbake igjen også. Og det denne klokken da gjør, det er å gi en puls hver gang dette signalet kommer ut. Vi kan se det på denne måten her. Så nå kom strømmen på, da gikk vannet ut. Neste gang så går, vi skrur av igjen her, så går strømmen av. Og vi har i subtract mode, sånn, da går strømmen av. Når du har sett på den igjen, så får vi først en puls som går rundt. Og neste gang pulsen kommer hit, så går strømmen av. Da skjer ingenting, men når strømmen går på igjen nå, så går vannet ut, og neste gang så går vannet inn. Så denne her kommer til å pulse mellom å ta vannet inn og ut, annen hver gang denne her går rundt, hver gang du får en nytt signal som begynner å gå rundt, og tar og vasker av alle mobsene som spawner under her. Nå hadde vi jo på fakler på hvert etasjen, sånn at vi ikke skulle få noen mobs mens vi holdt på, men de er jo nå selvfølgelig blitt skylt vekk av vannet, så vi snur oss her igjen nå, så er det blitt helt mørkt, og det begynner å spåne monsteret også på denne modulen her.
ser vi, hvis vi ser forsiktig her oppe nå, så ser vi at oppe i taket her, så er det noen trapdoors som står nede hele tiden, og det er de som står rett over den rødsteinlinja som er på for å holde klokka i gang. Og det er det ingen vei utenom, fordi trapdoorene de vil reagere på puls, enten det er wooden trapdoors eller gjerne trapdoors. Så det kommer vi ikke utenom, nei, med mindre vi... Kanskje vi rett og slett kan gjøre sånn her? Det har jeg ikke tenkt på før. Da bør ikke de trapdoorene være nede, men her som vi har det rødsteinene her, så vil trapdoorene fortsatt være nede. Så vi finner ut en løsning på det også. Hvis vi tar ut det rødsteinet der, så flytter vi disse opp sånn. Så burde det fortsatt være mørkt under. Kanskje funnet en løsning. Jeg kom ikke på det her da vi hadde stream og bygde opp de andre. Men gjør vi det her nå, så kan vi ta og se om vi kan ta en titt når vi går litt saktere. Der er faktisk alle trapdoorene nede. Og det ser ut som det fortsatt er mørkt her inne. Det skal være mørkt. Ha, da fant vi faktisk en løsning likevel da. Så hvis vi bare tar oss og kopierer det over på de andre her også, så bør vi slippe at trapdoorene går opp og ned. Det er bare den her som fortsatt mangler. Der og sånn. Da har vi et mye bedre fungerende system. Da har vi faktisk tre moduler allerede på plass. Vi skal bygge opp en modul til. Nå er det sånn at det er ikke sånn at den blir fire ganger så effektiv når man har fire sammenlignet med en. Det meste økte effekten det er faktisk på de tre første man bygger, og den fjerde den gjør den enda litt mer effektiv, men det er ikke så mye, så stor gevinst som går fra to til tre. Men likevel så gjør vi det sånn at vi får denne symmetriske farmen her, og så vi kan si at vi har den mest effektive gunpowder farmen vi kan klare å få laget her. Så jeg skal ta også bygge opp den her også. Nå har sett meg bygge opp og forklare hvordan vi gjør det her. Hvis vi ser hele prosessen, også med det å bygge det delen under vann, så kan dere ta og sjekke ut streamen. Men denne gangen her så tenker jeg at vi tar og prøver å få gjort det som en timelapse. Da har vi alle fire farmene på plass, og det jeg vil gjøre nå er å koble alle sammen her, sånn at vi i stedet for å ha en bryter på hver av klokken her, har en bryter i midten hvor vi kan ta og styre klokkene fra. Og hvis vi nå finner fram rødsteinboksen her igjen, og så finner fram noen repeatere, så kommer vi til å trenge det nå, fordi vi må sette en repeater i hver retning her, sånn at signalet kommer helt bort til de enkelte blokkene. Og nå har jeg passet på at jeg ikke har puttet fulle blokker der hvor vi skal ha, eller der hvor det er trapdoors under. Skal se på feil, det skal være der. Sånn at vi ikke får den samme problemet igjen med at trapdoors begynner å åpne seg og holder igjen mobs på plattformene her oppe. Skal vi se, jeg skal bare sove bort natten, og så skal vi ta og teste om den her funker, om vi setter på en bryter. Sånn, forløpig har jeg satt en bryter her nå. Hvis vi skrur den på, så bør signalet komme hele veien, ja da, med god margin, komme hele veien bort til klokkene. Så nå er alle plattformene synkront på, og flusher fint alle sammen. Eller i hvert fall nesten, skal vi se her nå. Mens jeg drev på og bygde opp her i timelapsen, så la jeg merke til noe rart her. Se her, renner det vann ned i de to nyeste, og jeg vet hva som er feil. Før streamen, så, da vi bygde opp to første modulene, så hadde jeg merket opp hvor vi skulle ha tre av disse modulene. Og modulen hadde jeg merket opp feil, så vi fant ut at den måtte flyttes en blokk. Og så underveis streamen fant ut at det ville bli sendt enda bedre, så vi flyttet den enda en blokk til den ene siden. Og jeg flyttet den sjakta, de to blokkene, etter streamen. Men da gjorde jeg tydeligvis en feil, sånn at i stedet for at det ble syv blokker på den nederste plattformen her, så ble det bare seks, og så kopierte jeg dette designet over dit, heller enn å sjekke tutorialen igjen. Så nå har jeg to plattformer hvor dette nederste nivået er for lite, og så skal vi se om jeg klarer å kaste en par der. Og konsekvensen er at vannet ikke bare renner bort hit og stopper over skiltene, men renner helt inn mot midten og så faller ned over der. Så jeg må bygge om de to plattformene her, både denne og den der borte. Så jeg skal finne jord, så skal jeg finne flere stone slabs, og så finne mer is. Og så skal vi ta og bygge opp disse to plattformene på nytt, med en blokk mer ut her før vi tar og trapper opp. Da var alle disse oppsamlingsplattformene riktig størrelse, og nå skal vi se at alle mobsa de faller ned og blir tatt med inn til midten, og der faller de rett ned til bånd. Se her, der faller de. Skal vi se om vi finner de, ser de også her i siste to. Her kommer de, ser ikke noe vannsøyler i midten her lenger, ikke her heller. Og faller og dør. Perfekt.
Så det siste vi nå må finne ut, det er hvor vi skal stå for å aktivere hele farmen uten å åpne, uten at det spawner masse mobs i grotter under havet. Og da skal vi finne fram trigonometrien vår og Pythagoras. Og jeg har vært nede, og så har jeg sett på koordinaten til den borteste hopperen i denne retningen og denne retningen i midten av disse 5x5 hopperne. Og da har funnet ut at denne hopperen her borte, den står på, den er blokk 254-32-126, mens den her borte, det er 254-32-82. Så bruker vi Pythagoras, og da vet vi at den nederste kvadraten, den må da være avstanden herfra og ut dit, som er 126 minus 82 delt på 2, som er 44 delt på 2, som er 22. Og hypotenusen, det er 128 blokker, for vi vil at den hopperen, den skal være 128 blokker unna oss når vi står på plattformen der oppe i lufta. Og ikke lenger. For 128 blokker, hvis en mob er lengre enn 128 blokker unna en spiller, så blir den borte med en gang. Og det vil ikke skal skje, så vi skal ikke være lengre enn 128 blokker unna disse hopperne. Så bruker vi da Pythagoras og finner ut at hvor kvadratet av hypotenusen er lik kvadratet av de to katetene. Og da kommer vi fram til at, kateten her, den vertikale linje opp til plattformen, den skal være 126 blokker. Og ettersom disse hopperne da var på blokk 32, mange tall her, så skal vi opp til 154. Men det stopper ikke der, eller for første. Nå gjelder jo det da mellom disse hopperne, men det samme vil være for disse to sjaktene her, for de er like langt bort fra midten som disse to, så vi trenger bare regne ut på en akse, så blir den andre aksen den samme. Men da skal vi 152 blokker opp til nivå 152, 126 pluss 32, 158 mener jeg. Men da er det jo bare denne midterste hopperen på hver side som er innenfor 128 blokker. Det går ut to blokker til hver side, så da går vi to blokker ned igjen, og da skal vi opp til blokk 156. Så hvis vi tar frem efterskjermen vår og begynner å stables oppover, så ser vi, skal vi se, for det første skal jeg gjøre sånn, så ikke vi begynner å plassere faktorer i stedet for. Så skal vi ta oss og stable oss helt opp til vi er på blokk 156, og da vil vi være helt sikre på at vi spawner inn så mange mobs vi kan inne i farmen, og ingen av disse mobsene vil rekke å despawne, og ingen mobs vil kunne spawne i grotter andre steder enn grotter som eventuelt måtte være under vann her. Ok, nå blir litt ut av meg selv opplevelse her. Her står jeg. Jeg vet ikke hvorfor skinnet mitt ikke renderer skikkelig. Jeg har fått et vanlig stiv skin. Men jeg har gått over i kamerakontoen min. Jeg har akkurat fått meg en ny kamerakonto, som er en separat spillekonto som jeg kan bruke i spectator mode her i verden her. Sånn at jeg kan vise dere det jeg skal vise dere nå. For hvis vi nå tar og går ned her inn i farmen, så ser vi at alle disse farmene, de er nå aktive mens jeg står der oppe. Og det kommer masse mobs som faller ned og møter disse hopperne i høy hastighet her nede på bunn. Sånn at disse kistene de kommer til å fylles ganske raskt, tenkte jeg. Men hvis vi går under bakken her nå, så ser vi at her er det ingen grotter i nærheten av bunnen her. Jeg har night vision nå, så vi ser det som om det er opplyst, men det er ikke det egentlig. Om vi hadde vært litt lenger nede, så ville det kunne spåne masse mobs i disse grottene her nede, som ikke er lyst opp. Og etter hvert som de samler seg der, så ville farmen her oppe blitt tregere og tregere og tregere. Så det er grunnen til at vi har valgt å bygge denne farmen såpass langt nede, og det er grunnen til at vi nå går såpass høyt opp i lufta, for at det ikke skal være noen grotter her nede som det kan spåne mobs i. Så det er en stor sirkel som omfavner alle disse hopperne, rundt opp hit, med en radius på 128 blokker, og der så vi nettopp at der er det ingen grotter hvor det kan samle seg noen mobs, og denne farmen vil derfor fungere supereffektivt. Så da har vi faktisk bygget ferdig selve farmen under oss her. Jeg skal bygge ut en litt større plattform som jeg kan stå på. Skal jeg stå her litt og se om vi kan få noe krutt og string i kistene våre der nede. Og neste gang så skal vi da ta og jobbe med å få til et oppsamlingssystem og sortering. Så jeg tenkte kanskje vi skal ta og lage en heis som sender alt opp hit, som vi skal stå AFK uansett. Så får vi det levert opp til oss her oppe. Men det skal jeg tenke på litt til neste episode. Dette er i hvert fall alt vi rekker i dagens episode. Vi har fått til masse takket være alle
alle de som var med og så på streamen, hvor vi jobbet med dette til å begynne med, og fikk lagt grunnlaget for at vi kunne få gjort ferdig denne farmen i denne episoden. Så tusen takk til alle de som var med i streamen, og tusen takk til alle de som har sett på nå i dag. Håper dere likte episoden, at dere har lært litt, og kanskje fått noen inspirasjon til hva dere vil lage i deres egen verden. Som sagt, denne her er absolutt, dette her er absolutt design dere kan lage i deres egen verden. Faktisk så krever det ikke så veldig mye ressurser. Jeg trenger bare litt tålmodighet, og prøv å ikke plassere blokker feil, for da kan det hende at du må bygge om igjen ganske mye. Men, når det er sagt, tusen takk for at du fulgte meg. Legg inn en like og en kommentar om du likte episoden. Husk å abonnere om du ikke allerede har gjort det. Del gjerne med en venn, og så håper jeg å se deg igjen i neste episode, eller på neste stream. Takk for i dag, og ha en fortsatt fin uke. Ha det bra!